Vi begynte sist på noe som litt sånn blanding av bibeltime og time om Bibelen. Og det at vi trenger å vite litt om selve boka, som kalt Bøkenes bok. Ingen bok oversatt til så mange språk, ingen bok lest av så mange. Nå er det en del etter hvert som seiler opp i stor konkurranse, men allikevel så leder Bibelen fremdeles. Men en ting er hvor mange bibler som er solgt og trykt, en annen ting er hvor mange som er lest. De kristne ble jo før i gammel tid, så ble de kalt lesere, og det var fordi de leste. Så gikk de over til å bli kalt lyttere, fordi de leste ikke, men de lyttet til andre som hadde lest. Men nå er det snart ikke lyttere igjen heller. Men det er jo glad for at dere er her i kveld i hvert fall. Jeg tror Bibelen er oversatt til nesten 1800 forskjellige språk, og hele tiden så er det kanskje ikke hele Bibelen til alle språk, men i hvert fall Nytestamentet og Salmens bok og sånne ting. Og det er jo en fantastisk ting. Det er jo et institutt som er spesielt opptatt med det, Wycliffe, som er opptatt med det å oversette Bibelen. Og det er jo i fotsporene av Tyndale og disse her. Jeg vet ikke om jeg har lest kirkeshistorien om disse her, som liksom var forkjemperne og foregangsmennene for å få Bibelen ut til folket. Bibelen til folket. Men nå prøver vi så godt vi kan en liten time til her, så får vi se hvor langt vi kommer. Jeg satt i dag i mange timer og grunnet på ting som kunne vært interessant nok å komme inn på i forbindelse med de temaer som sånn sett jeg prøver å komme igjennom, men det er ikke alt som kanskje er like interessant for dere å høre på. Men vi kan jo lese det som Paulus skriver til Timoteus, og det er sånn som jeg oppfatter det, så er ikke dette brevet til Timoteus på den tiden i første rekke, men det er et profetisk brev som gjelder Timoteus i endetiden. For han taler om at denne Timoteus lever i de siste dager, og det gjorde ikke den Timoteus som han skrev til, på samme måte som vi gjør i dag. Og det er alle disse karakteristikkene som Paulus da kommer med, om at de skal vende seg bort fra sannheten til eventyr og til løgn, og de skal ta seg lære i hopetallet som klør dem i ørene. Alt dette her, så var det bare i liten grad i den tid som denne Timoteus levde. Det var en sånn en fantastisk kraft i aposteltjenesten. Jeg tror ikke kanskje vi er klar over hvilken kraft aposteltjenesten hadde. De 12 apostlene, og så den ene apostelen som mer enn noen gjelder hedningeverden, altså de uomskårende verden av mennesker, som var da Paulus. At på den tiden så var det sånn en kraft i åpenbarelsen og i forkynnelsen, at det var nesten ingen som klarte å komme inn med noen form for vranglære. Det var ikke noen alternative menigheter. Det var menigheten. Når postmannen fikk brevet, dette menigheten, da visste han det er bare ett sted det kan levere det brevet. Hadde jo kommet et brev til menigheten i Grimstad, så er jo postverket blitt mer forvirret enn de her. Så sånn var det. Det var så soleklar en forkynnelse. Og sånn har det alltid vært, at de som ned gjennom tidene har lyttet til Guds menn, de har alltid vært overbevist om at dette er sannheten. Med sannheten følger dere en ånd, akkurat som det med løgnen følger en ånd. Og Jesus sier, de som er av sannheten, de hører min røst. Ja. Nå står det der i 2. Timoteus, da, bare leser de i det andre kapittelet og 15. verset, sier han, legg vin på å fremstille deg for Gud, som en som holder prøve, som en arbeider som ikke har noe å skamme seg over, i det du rettlig lærer sannhetens ord. I det du på en rett måte utdeler sannhetens ord, står det i andre oversettelser. Det er vel det som står i 1988, som på en rett måte utdeler sannhetens ord. King James oversetter det rightly dividing the word of truth, som betyr at du på en rett måte deler inn Guds ord i sannheten. Altså, sannheten er ikke skrevet. Sannheten om de forskjellige temaene jeg har vært inne på før, det står ikke alt skrevet i samme kapittel. Skal du finne sannheten, så er det summen av Guds ord som er sannhet.
Det er den ene måten. Den andre måten skal du finne for eksempel sannheten om frelse, sannheten om dåp, sannheten om nadver, sannheten om utvelgelse. Ta hvilken hovedsannhet du vil. Så er det stykket opp i mange steder i skriften. Gamle testamentet som forbilde, og i Nye testamentet som oppfyllelse av de gamle testamentlige forbildene. Og det tror jeg har vært inne på før, at jeg liker overhodet ikke det hvite arket mellom Malakias og Matteus, hvor det som er foran heter det gamle testamentet, og det som er bak heter det nye. Jeg vil si at det nye testamentet for meg, det er det gamle testamentet. For der jeg får alltid ny åpenbarelse, det er i det gamle testamentet. Og hva får du åpenbarelse om det? Ikke hårfarven til Abraham og skjegget til Noah, men du får åpenbarelse om de frelsende sannheter. Du får åpenbarelse, jeg talte her om kobberslangen, altså åpenbarelse av de sannhetene som er de nytestamentlige sannhetene, men som er i det gamle. Som vi bruker å si, at det nye testamentet ligger skjult i det gamle, og det gamle testamentet er åpenbart i det nye. Ja. Så har man jo alltid denne tanken at ja, Gud er jo alltid den samme. Ja, heldigvis er han det. Han sier til Malakias i det siste boka i gamle testamentet, jeg her er den samme. Og så sier han, han sier det i fjerde kapittel, jeg her er den samme, har ikke forandret meg, her er den samme. Og så er det kjente vers i Hebrevet 13,8, Jesus Kristus er i går og i dag den samme, ja, til evig tid. Så er jo det bare en sannhet at de er det samme, men gjør ikke det samme. Men Guds pakter og tidsforsvandlinger, de skifter. Og det er det Bibelen som fremstiller disse tingene. Hvis du for eksempel skulle si det gamle testamentet, så vil alle si, hvis du spør en vanlig prest i kirka, så vil han si det gamle testamentet, det er altså første Mosebok til Malakias. Det er det gamle testamentet. Allerede det, nå sier ikke at han har sagt det, men de fleste ville svare som, tror jeg da. Så er allerede det en løgn. For Adam levde ikke i det gamle testamentet. Alteret til Abel var ikke i det gamle testamentet. Arken til Noah var ikke i det gamle testamentet. Hvorfor ikke? Nei, for det gamle testamentet, pakten, den begynte på Sinai. Så alle de som tjente Gud før Sinai, de tjente ikke Gud i det gamle testamentet. De tjente Gud i andre tidsutholdninger basert på andre pakter. Den pakten som kom på Sinai, det er pakt nummer 4 i alt Guds paktforordning. Men la nå det være det. Så kan du si de som da, for eksempel, la meg si, bare for å ta et menneske da. Hvis du skal tenke deg et menneske, var født i år 30 eller 40, eller la meg si, han var født i år 20-30, etter Kristus. Så kan vi gi han for eksempel 15 år til å få litt forståelse, før han begynner å skjønne noe som helst. Så si at han i år 30 var 15 år gammel. Da opplevde han å være født i den gamle pakt. Han var født under loven, akkurat som Jesus var født under loven. Da var han født under loven. Men så oppdaget han fort at denne loven har fått en konkurrent i en profet som står der ute i ørkenen ved Jordan og døper folk. Og i sin forkynnelse har det at hvis dere vil ha syndens forlatelse, så for all del ikke følg den gamle pakten og gå med en sau eller et turtelu eller et kalv eller en okse til presten. Men kom ut her og bekjenn synden. Den gamle pakten sa at du skal legge hendene på offerets hode og bekjenne din synd, og så skal det slaktes, og så skal blodet kastes på alteret der ute i kobberalteret. Så får du altså rede på av Johannes at de holder ikke lenger. Holder ikke lenger bare å komme diltene med et får, eller et stedfortredende offer. Du må selv være offer. Ved at du selv dør og begraves. Du må selv begraves under i Jordans vann. Og bekjenne dine synder, ikke legge dem på en sau, men bekjenne dem innenfor Gud i det du selv tar på det ansvaret. Det var en forløper for frelsen, da han var forløper for Jesus. Ja, så virket han en liten stund, et halvt års tid etter Jesus, så kappet de hodet han.
ferdig med det. Og så er det at du hører Jesus. Kom Jesus med den nye pakt? Kom Jesus med den nye paktens blod? Nei, han kom ikke med den nye pakt. Han kom med et helt annet budskap. Han døpte ikke noen til syndens forlatelse. Nei, nei. Han døpte ikke noen til syndens forlatelse. Han døpte ikke med Johannes da. For alle de som var døpte av Johannes kom etterpå til Jesus, for han døpte inn i sitt navn. Som en profetisk handling. Så kommer han, og så blir plutselig folk, og jaha, er det kommet en ny type forkynnelse, som forkynner rike for Israel. Ja. Og så går det bare litt kort stund, så ble de kvitt Jesus, og så kommer pinsene, så kommer ånden ned, og så kommer Peter frem og forkynner, at nå er frelse, det er å omvende, og enhver er blitt døpt i Jesu Kristi navn, til syndens forlatelse. Skal du få den hellige ånds gave? Og da forkynte han evangeliet om det stedfortredende offer på Golgata. Ja. Så og la meg si at det ble fullbrakt da i pinse da, det var jo 33. Så holder Peter da på å forkynne for jødefolket. Og så noen ganske få etterpå, så dukker det en mann som heter Paulus opp, og forkynner et helt nytt evangelium som aldri Peter og de andre hadde forkynt. At det var frelse for mennesker som ikke var innbefattet i pakten i det gamle testamentet. Det var og Paulus sier at dette har aldri vært forkynt for menneskens barn. Så du kan se i løpet av en 40-årsperiode, så ville den gutten som begynte 15 år gammel i det gamle pakten, han ville ha gått gjennom en 3-4-5 forskjellig trinn i utviklingen av forkynnelse. Forstår du? Sånn er det. Men her sier han at du må legge vind på Timoteus som en forkynner, som en evangelist. For det er jo det han sier til han senere der, gjør en evangelist gjerning. Så han sier som evangelist, så må du legge vind på en ting, det er å fremstille det som en som holder prøve, og som ikke har noe å skamme seg over. Ja, hva er det som gjør at jeg kan ha grunn til å skamme meg? Det er hvis du ikke på rett måte fremlegger Guds ord. Hvis du ikke på rett måte fremlegger, som en arbeider som ikke har noe å skamme seg over, er det på en rett måte fremlegger Guds ord. Og derfor er det veldig viktig å vite om Guds ord, å vite hva det er, og vite hvorfor Satan har prøvd å angripe det på alle mulige måter. Altså, tilbake til det som jeg sa i sted, at i evangeliene, de fire evangeliene, som jo presten leser fra hver søndag. Hver søndag må han lese litt fra evangeliene og litt fra denne hellige epistel, som er brevlitteraturen. Men når han leser fra evangeliene, så er det de fire evangeliene, og det er liksom hovedtekstene. Og det er det som prestene og predikantene en masse legger inn på å forkynne. Det gjorde ikke Paulus. Jeg kan ikke komme på et sted hvor Paulus overhovedet refererer til evangeliene. Han hopper helt over. Han fremstiller overhovedet ikke noen tale at Jesus, tenk han gikk på vannet. Tenk han satt der med alle ungene på knesjølet, på knene og velsignet dem. Tenk altså at han fikk denne tolderen ned fra det der treet sitt. Han forkynte aldri noe sånt. Han sier, jeg vil ikke vite noe iblant dere uten Jesus Kristus og han korsfestet. Han går rett inn. Der begynner evangeliet. Det er når Jesus døde. Det andre var rike til Israel. Det var tusen års rikes velsignelser som er demonstrert. Men der begynner altså evangeliet. Der begynner evangeliet. Ja, jeg vil ikke vite noe iblant dere. Han sier, jeg malte Kristus for dere i det han gikk på vannet. Han sier, jeg malte Kristus for dere som korsfestet. Hele hans forkynnelse gikk ut på det. Det er der evangeliet begynner. Så skal vi ikke forkynne evangeliet da med alle de andre tingene? Jo da, for det viser Guds natur og Guds kjærlighet og på mange måter gjenspeiler Guds virkemåte iblant mennesker han elsker. Men evangeliets utgangspunkt er Golgata. Og jeg har sitert av og til før den gamle kjente, han jo levde på slutten av 1800-tallet og midten av slutten av 1800-tallet, han som heter Charles Haddon Spurgeon, han sier at jeg tar en tekst, hvor jeg får den fra Mosebøkene, Dommernes bok, Klagesangene, hvor jeg får teksten fra, så tar jeg den med meg under armen og løper til Golgata og står og preker den der.
Jeg står på Golgata og preker den teksten. Det det Paulus mener. Det ikke at vi kan bruke tekster herfra og derfra, selv kan det, men de må sprekes i lyset av selve det dagen. Det dagen, da invasjonen, altså den invasjonsherren, eller hva skal jeg si, den dagen som fienden ble slått. Den store seiersdagen. Ja. Sånn er det. Så er det dette med Guds ord og oversettelse. Vi må komme litt frem og tilbake i forskjellige ting her. Men hva er inspirasjonen bak Bibelen? Hva er inspirasjonen bak Bibelen? Bibelen ble jo ikke skrevet. 66 bøker, over 30 000 ord, ble jo ikke skrevet med Guds finger på en steintavle. Det gjorde ikke det. Det ble altså skrevet inn i menneskers ånd. Og det som Gud skrev inn i den, som David sier, at dette har Gud skrevet inn i mitt hjerte. Dette har Gud skrevet inn i mitt hjerte. Med hellig skrift, sier David. Som han overleverte fire forskjellige åpenbarelser i skrift, som Gud hadde satt inn i hans hjerte. Det overførte han til Salomo, når det gjaldt å bygge tempelet. Ja, er tempelet den hele skrift? Nei, det er kanskje ikke den hele skrift. Men jeg husker dere vi var med om en serie med bibeltime om tabernaklet. Tabernaklet er jo det samme som tempelet, bare i en annen form. Tabernaklet, det var Guds flyttbare tempel. Guds flyttbare tempel. Kunne ikke flytte Salomos tempel. Men tabernaklet, det var flyttbart. Derfor representerer det Guds flyttbare menighet gjennom tidene. Mens tempelet representerer det tempelet som ikke kan flyttes, det representerer det himmelske, som aldri kan flyttes. Derfor tok de bærestengene ut. Når arken ble satt inn, husker du? Når arken ble satt inn, så tok de bærestengene ut. Det skulle ikke bæres noe mer, den arken. Arken skulle stå den stod. Sånn var det. Jeg sa det kanskje ved en anledning her når det gjelder evangeliene. Men kommer jeg tilbake til det igjen da. Evangeliene, de fire evangeliene, finner du ikke navnet på en eneste menneske som kan kalles en kristen? Og bare du sier noe sånt i en religiøs forsamling, så vil jo steile lodrett. Det var i Antiokia de første fikk navnet kristne. Det var mennesker som var salvet, og du kunne ikke være salvet før du hadde fått ånden. Og ånden ble utgitt på pinsedag. Før den tid så var Jesus den salvede. Siden så utrustet han sine og ånda på dem og sa, ta imot den hellige ånd. Og så ble de kalt kristne. Det var ingen, hverken han som kom ned fra Morbærtreet, eller han som hadde lagt 38 år på senga i Bethesda-dammen. Det var ingen av de som var kristne. De var troende på gammeltestamentlig vis. Men de var ikke kristne. Yes. Når det gjelder Guds ord, så kan man si hvem var det som inspirerte. Men vi var inne på det sist. Hellig Guds venn talte drevet av den hellige ånd. Ikke er noe profetord fremkommet ved menneskers vilje. Derfor kan det ikke tolkes av menneskers forstand, for det er ikke kommet frem ved menneskers forstand. Derfor er det skrevet med guddommelig forstand, det skal vi komme inn på. Og derfor så må det tolkes med guddommelig åpenbarelsesforstand. Den som vil tolke åndens åpenbarelse i ordet med menneskeforstand, han blir grunnlegger av de forskjellige kirkene og menigheten, som vi har alt for mange her i byen. Men hvis du får den hellige ånds åpenbarelse, så vil det danne grunnlaget for å danne en bibelsk menighet som er i pakt med det som er skrevet. Drevet av den hellige ånd. Men det er altså slik at vi tror på, la meg si sånn, at jeg tror på, vi tror på, som nardusfolk, så tror vi på det som kalles verbal inspirasjon. For historisk så snakker vi altså om tre forskjellige inspirasjonsmåter. Det ene er verbal inspirasjon, det andre det er altså konservativ inspirasjon, og det tredje det er liberal inspirasjon. Og jeg skriver ned noe fra leksikon om disse tre tingene, og det er sånn at det verbalinspirerte, de som tror på det verbalinspirerte, de tenker Bibelen som Guds ord, punktum. At Bibelen er Guds ord. Forfatterne er her egentlig bare en annen type Guds finger. For når Gud skrev steintavlene, så var det Guds finger som skrev. Så kan vi si at han kom ikke ned og skrev alle de andre bøkene, i 66 bøkene, men at her er det Bibelen, altså i seg selv, som er Guds finger, og det som står der, hver minste tøddel, er et diktat.
Det er noe som er diktert og skrevet nøyaktig etter diktat. Ellers skulle ikke han si at himmel og jord skal få gå, men ikke, den, ikke en tøddel av mitt ord skal få gå. Ikke et komma, ikke et aksantegy, aksantega, ikke et kolon, ingenting. Utropstegn, spørsmål. Ingenting av disse tingene som er tøddel skal få gå. Det alt sammen skal oppfylles. Det er det som vi tror på. At det er verbal inspirert. At det er Guds finger. Du vet, Jesus sa at når han talte, og når han sto der overfor djevelen og de sure åndene, så sa han, dere sier at det er ved Beelzebul jeg driver ut åndene. Men han sier, det er ikke det, det er ved Guds finger jeg driver ut. Så Jesus i seg selv som person kalte seg Guds finger. Og de som da representerte Jesus som er ordet, de var på samme måte Guds finger, som skrev det ned. Så kan du si at et konservativt syn har en noe mer praktisk tilnærming, at Bibelen er Guds ord, og forfatterne er ledet av den hellige ånd. De er ledet av den hellige ånd, de er inspirert, men når de skriver, så er ordene valgt av forfatteren. At både Jakob og Johannes og Lukas og Matteus, altså, eller hva skal jeg si, Matteus og Markus og Lukas og Johannes, de skriver evangeliet forskjellig. De setter forskjellige ord på det og legger til rette beretningene sine med hver sin, med hver sitt konsept på en måte. Men allikevel så beskriver de det samme. Det er det som da kalles den konservative synet. De skriver det Gud ønsker, men allikevel er det forskjellig vinkling på beretningene. Ok, så kan du si det da. Ja, hvorfor har vi fire evangelier? Hadde ikke klart seg med at en hadde bare skrevet det som Guds finger sa? Jeg tror at det er Guds finger som dirigerte de fire evangelistene til å skrive for å få frem fire forskjellige sider av samme sak. Hver side representerer en del som til sammen, at summen av Guds ord er sannhet, så blir summen av den evangeliske fremstilling, det blir sannhet. Det er ingen av dem som motsier hverandre. De på en måte utfyller hverandre, og det tror jeg er Guds tanke med hele hans verk, at vi er hans medarbeidere. Hvorfor kan han ikke bare ett eneste menneske til å forkynne? Nei, han satte noen til profeter, noen til apostler, profeter, evangelister, hyrder og lærere. Han satte forskjellige tjenester med forskjellige måter å virke frem forkynnelse på, men alle sammen, så han måtte ha det så at de ikke skammer seg, for de måtte rettelig forkynne sannhetens ord. Så sånn er det at Gud bruker det. Den liberale tilnærming, den vil ha et mer subjektivt syn på Bibelen, at forfatterne kan være ledet av Gud, men de er i høyeste grad selv med på nedtegningen som vi har gjort, og derfor kan vi si at derfor så de som tror på at Bibelen er liberal inspirert, de tror at menneskene var inspirerte, men de var også påvirket av sin egen tanke og lot den mikse sammen med guddommelig åpenbarelse. Derfor er det ting som de skrev som du ikke kan feste full tillit til. Det er sånn som de tror. Men vi tror altså på verbal inspirasjon i hver minste tøddel. Og det har bare lyst til å understreke, jeg kan ha brukt hundrevis av små skriftsteder til å bevise, men jeg har notert meg ned noen. Du vet, la meg si det før jeg leser det, at når det gjelder oversettelse av Bibelen, så har du tre forskjellige typer oversettelser. Du har mange forskjellige oversettelser innen de ulike typene. Men det som er de tre hovedtypene av oversettelser, kan dele i tre kategorier, det er altså ord for ord oversettelse. Jeg vet ikke om du har hjemme en, det er ikke på norsk, så vidt jeg vet, men på engelsk er det mange interlinjære oversettelser. Og hvis du har for eksempel studiebibelen, som Philadelphia forlaget utga, som Thorolf Kilbrand stod som redaktør for, Oddvar Nilsen og disse her, så har du altså ord for ord oversettelsen, at den hebraiske, greske, arameiske grunnteksten gir ordene, og så blir det oversatt hvert eneste ord for seg, hva de ord kan bety. Og da får du altså en sånn hulter til bulter, fordi at setningsoppbygningen på disse språkene er ikke lik vår setningsoppbygging. Ja. Sånn som du kan ikke oversette hverken engelsk eller tysk ord for ord. Du må vri på setningen for å få frem den norske meningen av det som sies. Så har du den andre
oversettelsesformen, som heter den idiomatiske. Og den idiomatiske, det er sånn som sier, at du tar grunntekstens ord for ord, og så knytter du det sammen til en setning som gir en idiomatisk, eller det som vil si en dialektal forståelse. Altså, du forstår det på ditt språk, på ditt idiomatiske tankegang, og hva skal du si, dialektale måter å tenke på. Slik at, og det er sånn som vi, alle som sitter her i dag, har en idiomatisk bibeloversettelse. Vi håper på. Og det er det forskjellige typer. Så har du den tredje typen, som er parafraseoversettelse. Du har sikkert hørt om det. Ja, den mest kjente er den engelske Living Bible, men den er også oversett til norsk, den levende ord, eller levende Guds ord, og sånt, som oversetter, som du sier, ja, det var ikke sånn han sa det, men sånn vil han ha sagt i dag. Ja, ja da, altså, at det er enkelte ting som du kunne tenke at det sikkert kunne være nyttig om det hadde vært sagt sånn i dag, at det var lettere forståelig. Jeg har noen ganger brukt som et eksempel det som Peter fikk vridde ut av seg når han prekte den trollmannen, Simon, husker du han, i Samaria, så ville kjøpe Guds gave for penger, kom med en pengesum og ville kjøpe en slags trylldomstriks til å få folk til å tale i tunge. Og det er jo mange som har kjøpt, og det er jo til salgs den dag i dag. Å lære å tale folk i tunge, og det er jo til salgs i alle disse karismatiske menighetene, så det trenger man ikke være noen trollmann fra Bibelen for å ønske. Men da er det i vår Bibel at Peter så skarp han, og sa ditt sølv og ditt gull være forbannet som også deg selv. Fordi du tenkte å kjøpe Guds gave for penger. Ditt sølv og ditt gull være forbannet som også du selv. Altså en tenåringsfiskergutt som knapt hadde gått folkeskolen, ikke studert noe språk, han vil neppe sagt det sånn. Derfor kan du si når du leser det i enkelte parafraseoversettelser, så står det at Peter så skarpt på ham og sa, dra til helvete med deg og pengene dine. Det er liksom, du kan mer forestille at han vil ha sagt det sånn. Men det står ikke sånn, og da kan man ikke oversette det sånn. Man kan ikke parafrasere. Noe av det verste parafraseoversettelsen, det er den som jeg fikk tag i for mange år siden, som ble kalt den svenske Raggarbibelen. Det var en bibel som var oversatt for raggare. Så man skulle... Nå skal man huske en ting med Bibelen. Bibelen er ikke skrevet til alle mennesker. Derfor kan ikke oversettes til å passe alle menneskers tanker og begreper. Da måtte den ha vært oversatt på mange måter. Ja. Den er ikke skrevet til alle mennesker. Og den er heller ikke skrevet med et språk som alle skal forstå. Den er skrevet, man kan si, den Bibelen som vi har, den idiomatiske Bibelen, er jo i veldig stor grad oversatt med mekanisk språk. Altså, du har det kaniske språk, salig og livlig og ved og kvegelse. En hel masse sånne, du kan ha en rekke av sånne ord, som dagens folk og ungdommer ikke vet hva er for noen gang. Ved og kvegelse og... og altså alt dette her husvalelsens tider, som det står, mange sånne uttrykk som er veldig merkelige ord. Men hvis du fjerner de ordene og i stedet for salig sier sånn vittig, hva skal du oversette salig med? Salig, ja, salig, men altså ja. Kunne ved og kvegelse, stimulerende. Altså, man kunne sagt å finne nye, mer moderne ord, men da forsvinner noe av det åndsinspirerte, poetiske, poesien i det. Noe av det som Gud vil ha frem. For det enkelte av disse ord kan ikke oversettes. Det kan ikke oversettes, uten å gjøre vold på teksten. Hva er da valget? Det er at den som ikke forstår det, må prøve å begynne å forstå det. Han må be Gud om å forstå hva det ligger i det. Og det tror jeg ikke er så veldig vanskelig for Herren, og så lære et menneske å forstå Bibelen.
Så vi kan ikke begynne å oversette Gud og gjøre Gud så allmenn og dagligdags og hverdagslig at dette i det høye og hellige Herren, og at det ord som er Gudens munn, det er hellig skrift og det er hellig tale. Ja, så var det disse versene som beviser for meg i hvert fall og for oss alle at Guds ord er verbalinspirert. De talte det direkte som om det var Guds finger som skrev. Så står det der i salme 19, 80, vers 20, Herrens lov er fullkommen. Herrens lov er fullkommen. Den ved og kveg, altså når den er fullkommen, så bryter det altså med den liberale tilnærming, og bryter til dels med den konservative tilpasning. Så her er det altså, Herrens lov er fullkommen, den ved å kvege sjelen, Herrens vitnesbyrd er trofast, det gjør den enfoldig i vis, Herrens befalinger er rette, de gleder hjertet, Herrens bud er rent, det opplyser øynene. Så her har du visse karakteristikker, at Herrens ord er fullkommen, det er trofast ord, det er rette, altså trofast, da varierer det ikke, men da er det det samme, har den samme innstilling, det er de rette, og det er rent. I 5. Mosebok 8 og vers 3, når Herren sendte manna, så står det, og han ydmyget deg og lot deg hungre, og han ga deg manna å ete, en mann som hverken du eller dine fedre kjente, fordi han ville la deg vite at mennesket lever ikke av brød alene, men at mennesket lever av hvert ord som går ut av Herrens munn. Ja, det sa Moses, så skriver Moses, og Jesus verifiserer det i Matteus 4,4 så siterer Jesus akkurat samme ord, at mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert ord som går ut av Herrens munn. Mm. Således skal de ord være, står det i Jesajas, som går ut av min munn, det skal ikke vende tomt tilbake, men lykkelig utføre det jeg sender til. Det er veldig viktig. Det er veldig viktig at Israel, de sa, husker du, vi var inne på det her forrige søndag, jeg talte i Grimstad, at de sa vi om mannen, vi er inderlig lei av denne usle mat. Fordi, hva var det som var så uselt med den? Det var fordi Herren sa, jeg ga dem mannen for å ydmyge dem. Hva var det som var så ydmygende med mannen da? Det som var så ydmygende med mannen, det var at den var ferdig lavt ifra himmelen. Inget menneske her i menighet, hverken Moses eller andre, kunne altså blande seg opp i det og begynne å kna i deien. Ingen kunne begynne å kna i deien og så si at vi vil ha en liten finger med og ha en finger i paien. Vi vil være med og være delaktig i det. Alt kom ferdig lavt ned. Ingen kom med noe forslag til en forbedring av oppskriften, eller du bør ha litt mindre salt eller mer sukker. Altså, Gud, han var 100% konstruktør av den maten som hjalp for legeme. Så han sa, jeg vil være 100% konstruktør av den maten som gjelder for ånden. Ja. For å vise mennesket, sier han. Han ydmyker dem ved å vise dem at mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert ord som går ut av Guds munn. Og det er det som er så ydmykende for det religiøse mennesket og det stolte mennesket, at Guds ord er rent. Det trenger ingen tilsetninger. Det er ferdig, mikset og blandet. Det er sånn som det skal være. Ingenting å legge til og ingenting å trekke fra. I Josva 24 og 26-27, og Josva skrev opp disse ord i Guds lovbok, og han tok en stor stein og reiste den der under den eik som sto ved Herrens helligdom. Og Josva sa til hele folket, se, denne sten skal være et vitne mot oss. Denne sten. Det var en stein som lå i svær eik. Eika, det var det eldste treet, det var det mest bestandige treet, varige treet. Den lå ved en stein. Steinen er det mest uforanderlige. Den er sånn som den er. Gjennom tusen og tusen og ti tusen år så er steinen der. Han sier at denne steinen skal være et vitne mot oss, for den har hørt alle de ord som Herren har talt med oss. Og den skal være et vitne mot dere, for at dere ikke skal fornekte deres Gud. Her sier han altså at denne steinen har fungert som et en båndopptaker. Den har fungert som en opptaksutstyr som har lyttet til ordet. Denne steinen er uforandret. Den har lyttet til ordet, så inni denne steinen ligger ordet.
Skal vi ta det bokstavelig, eller skal vi ta det som et bilde? Det kan vi gjøre som vi vil, eller hva vi føler for og tror på. Men Gud er mektig til å ta opp ting på bånd. Gud er mektig til å kunne si at da skal du høre, nå skal vi spille av den steinen en gang. Altså det er det som han sier om disse tider. Det vet du, da de ville drive Jesus, eller de som priste Jesus i tempelet, driver dem ut av tempelet, apostlene alle sammen, de priste Jesus, og barna der, på den såkalte palmesøndagen, de priste Jesus, og bare dem holde kjeft, så sier Jesus, hvis disse tider, skal stenen ta det. Han sier, Abraham, sier han, han peker på steiner i tempelet, Abraham kan oppvekke barn av disse stenene. Hver eneste av disse stenene representerer en stein i den evige helligdom, som er Abrahams barn etter troen. Ikke sant? Så Gud, han kan tale gjennom sten. Stenen som kan tale. Vi kunne tatt mange ting om det. Men vi skal ikke gå videre. Men i Esras 7, vers 11, dette er en avskrift av det brev som kom konge Artaxerxes ga presten Esras. Det er en skriftlærde, som var kyndig i de bud og lover som Herren hadde gitt Israel. De la boka i hendene på Esras, fordi han var kyndig. Han var skriftlært, og han var kyndig. I Jesajas 38:4, da kom Herrens ord til Jesajas, og det lød så. Og det er bare som et eksempel på de mange gangene det står i Bibelen, da kom Herrens ord til den og den, og det lød så. Så har vi 1. Tessalonikabe 4:15, for det sier vi dere med et ord av Herren, at vi som lever, som blir tilbake inntil Herren kommer, skal ingenlunde komme i forveien for de hensovende. Romerne 3, vers 1-2, hva fortrinn har da jøden, eller hva gangen er det i omskjærelsen, meget i mange måter, først dette, først og fremst dette, prototokos, først fremst dette, at Guds ord ble dem betrodd. Kunne Gud betro sitt ord til folk som fusket og fant ham med det? Som skrev litt av det og utlatt noe annet, eller la sin egen tanke til. Han overlot det til jødefolket, Israels folket, og vi skal huske at ingen av skriftene i det gamle testamentet er skrevet av noe annet enn det tolvstamme folks sønner og døtre, for å si det sånn da. Esters bok er jo ikke skrevet av Ester da, men altså at det var Israels folkets ordmenn da, de som Gud valgte ut til å være sine sekretærer, de var alle sammen israeliter. Først og fremst, sier han, fordelen med å være jøde og omskjærelsen, det er at Guds ord ble dem betrodd. Apostlenes gjerninger 7, vers 38, han er den som i menigheten i ørken var med den engel som talte til ham på Sina i berg, og med våre fedre, han som mottok levende ord for å gi oss dem. Når Moses hørte ifra tårnebusken, Herren talte. Han var den som i menigheten i ørken var med den engel som talte til ham fra Sinai berg. Men første gang så talte Gud til Moses gjennom tårnebusken. Og da talte han levende ord. Og disse levende ord ble omsatt i Bibelen. De ble skrevet ned, og når de ble skrevet ned, så var det fremdeles levende ord. Han hørte det som levende ord, og den som leser det, hører det som levende ord. Særlig er de som leser, står det i åpenbaringen igjen, og hører de profetiske ord. Nytter ikke bare å lese dem, du må lese dem og høre dem. For de har liv i seg, de har ikke bare den døde trykksverta i seg, men de har liv, det er Gud selv som taler. Han sier at mennesket lever av hvert ord som går ut, ikke av trykksverta, men av Guds munn. Så derfor må skriften være Guds munn for at du skal få noe ut av den. Og derfor så sier han her i Hebreerbrevet 4:12, kjente ordet, for Guds ord er levende og kraftig og skarpere enn noe tvegesverd. Det trenger igjennom inntil det kløver sjel og ånd, leder mot mark, og dømmer hjertets tanker. Han sier Guds ord, det er levende og kraftig. Det kløver trenger igjennom, det har altså en eksplosiv livskraft i seg. Bibelen, som da vi snakker om, det er Bibelen, betyr egentlig Guds bibliotek og Bibelens kanon. De 66 bøkene kalles de kanoniske bøkene. Det er de kanoniske skriftene, 39 i det gamle, 27 i det nye. Hvorfor kalles det kanon?
Hvorfor kalles det Bibelens kanon? Man tenker kanskje uvelbart på en vanlig sånn militær kanon. Det har sånn sett ikke noe med det å gjøre. Men det har med det, det har med det ordet som Paulus bruker i Galaterne 6:16, og så mange som går frem etter denne rettesnor, fred og miskunn være han over Guds Israel. Så mange som går frem etter denne rettesnor, heter på gresk kanon. Altså kanon betyr rett og slett rettesnor. Og det er et ord fra bygningsfaget, som var noe som ble gitt til å gi de rette målene og vise den loddrette linje. Det var altså det, var det som kalles kanon. 5. Mosebok 18:22-22. Men den profet som i overmod drister seg til å tale noe i mitt navn som jeg ikke har befalt han å tale, eller som taler i andre guders navn, den profet skal dø. Om du sier ved deg selv, hva skal vi kjenne det ord som Herren ikke har talt? Så sier han, da skal du vite at når det ord profeten taler i Herrens navn ikke skjer og ikke går i oppfyllelse, da er det et ord som Herren ikke har talt. Det er et ord som profeten i overmod har dristet seg til å tale, og du skal ikke være redd ham. Så han sier, det ord som Gud har talt, det er levende, det skal oppfylles. Det dør ikke hen med tiden, men det er levende. Han sier at det er tegnet som du har på det, at det kommer til å skje. Det er mange andre tegn som vi kan ta frem etter hvert. 1. Samuel 3, vers 10-11. Da kom Herren og sto der og ropte nå som før. Du vet, du var der inne i teltet, der inne hos Eli og Hofni og Pine, og så det her greiene der i helligdommen der i Silo, ikke sant? Da han kom der, så står det at da ropte Herren som før, Samuel, Samuel, og Samuel sa, tal Herre, din tjener hører. Da sa Herren til Samuel, nå vil jeg gjøre noe i Israel, så det skal ringe for begge ørene på hver den som hører det. Og så er det Samuel begynner å preke, og hans røst, den ringer inne i ørene på en annen måte enn det de hadde hørt før. For da står det i det 3. kapittel 19. vers, Samuel vokste til, og Herren var med ham, og han lot ikke noe av alle sine ord falle til jorden. Hvilket betyr at alt det som Samuel sa gikk i oppfyllelse. Han kom med de skarpeste ord og profesier imot både Eli og mot sønnen Hofni og Pinehas og mange andre forhold i Israel, og alt sammen gikk nøyaktig i oppfyllelse. Og slik er det med alt det som Guds folk sier, og som Herrens profeter sier, det går i oppfyllelse. Det går i oppfyllelse. Og det er en ting som, skulle man begynne å plukke ut falske profeter i dag, på alt hva de har profetert, som absolutt ikke har gått i oppfyllelse, enda mulighetene for det er gått ut, altså enda betingelsene for at det skulle oppfylles er gått ut, så vil det bli en gigantisk henrettelsescene, og han sier sånne profeter skal dø. Guds ord er altså, hvilket viser at Gud er så nøye med at ikke noen får lov til å leve som sjonglerer med ordet. Ingen får lov til å leve, som sier så, sier Herren, hvis det ikke det stemmer. 40 slike, cirka, var da betrodd å være Guds sekretær, og de skrev i et tidsrom av cirka 1600 år. Det gamle testamentets kanon, altså de retningsgivende skriftene, de ble vedtatt i det første århundre etter Kristus, og det nytestamentets kanon ble vedtatt i det fjerde århundre. Vi skal komme tilbake til det. Den katolske kirke har i tillegg de 66 bøker som de kanoniserer, som de har kanonisert, og som da i tillegg har 11 apokryfiske bøker. Det greske ordet apokryfos, det betyr ting som er skjult. Josefus skriver at det er bare 22 bokruller. Og de 22 bokrullene i Gamle Testamentet, de inneholder altså de 39 Gamle Testamentet-bøkene, som jeg var inne på, tror jeg, at flere av dem er skrevet på samme bokrullen. Og de der var da allment godtatt, og Jesus siterte fra dem, Paulus, Peter og andre, siterte fra disse bøkene. De var allment godtatt som hellig skrift.
Slik er det også med de 29 nytestamentlige bøkene. De ble utvalgt av mange. De ble utvalgt blant mange andre. Men de var anerkjente bøker og brev som sirkulerte i menigheten. Og det skal vi, hvis vi tar tid til sånne ting, gå inn på. Når dette brevet leses, så tar det videre derfra. Tar det videre fra Kolosse, dette brevet, og bring det videre til Laodikea. Og når dere kommer da til Laodikea, så får med dere det brevet som jeg skrev til Laodikea, slik at det kan leses i Kolosse. Så sånn var det det sirkulerte. Og Peter kjente veldig godt til alt hva Paulus hadde skrevet. Han hadde skrevet nesten hele Nytestamentet, brevlitteraturen av Paulus skrevet. Og hva skriver Peter da? Han skriver, som også vår elskede broder Paulus har skrevet i alle sine brev. I alle sine brev. Og i dem er det noe som er vanskelig å skjønne, og som ubefestet sjeler tolker vrang til sin egen undergang. Han skriver i alle sine brev. Hva betyr det? At Peter hadde en samling av alle Paulus brev. Enda det var ikke skrevet til Peter noen av dem. Men han hadde altså skrevet dem av, eller fått noen til å skrive dem av, i de menigheten som Paulus hadde sendt sine brever til. Derfor så hadde Peter en samling av alt, og anerkjente det som Guds eget ord. Ja, men du kan jo ikke anerkjenne alt som, du var jo i tottene på Paulus, under det her rabaldermøtet der i Antiokia, hvor Paulus sa deg imot rett opp i ansiktet, at du som er en jøde lever som en hedning, og da kan du da forvente at hedningen skal begynne å leve som jøder, og så videre. Så det ble et skarpt ordskifte. Allikevel så anerkjente Peter at alt som Paulus har skrevet er hellig skrift. Det er noe av den interne godkjennelsen som skriften har i seg selv. I disse apokryfiske skriftene, særlig da selvsagt de postapostoliske, for det er preapostoliske skrifter som ble til i den gamle paktens tid, og så er det postapostoliske skrifter som er skrevet etter evangelien ble skrevet, og etter Jesus. Vi var alle inne på noe av det sist, kan komme tilbake til det hvis det er nødvendig. Men den kristne menighet i den første tid, som var nøye med hva de underviste, de godtok ikke disse skriftene, som for eksempel befatter seg med Jesu barndom. Alle disse legendene om at Jesus kunne gjøre tegn og under mirakler som lite barn. Han kunne ta stein og kaste opp i luften, så ble det til fugler. Venninna hans mistet vannkrukka og hentet vann for sin mor nede ved brønnen, mistet vannkrukka i bakken, og der gikk jo vannet, og der krukka i filen, og Jesus bare så var krukka på plass igjen med vannet i, og en hel masse lignende merkverdige historier. Bibelen forteller ikke noe om det, hvorfor ikke? Nei, for det er ikke godtatt i hellig skrift. Hele Jesu barndomsgjerninger er oppsummert i beskrivelsen i Lukas 2, vers 51-52. Der står om Jesus, da han ble forsvant, vet du, der etter 12 år gammel, så var han i tempelet sammen med dem og forsvant i folkemengden på vei hjem. Så står det, og han, da Maria fant ham, så strammer han opp og sa, nå må du bli med hjem. Så står det, og han gikk med dem og kom til Nazaret og var dem lydig. Og hans mor gjemte alle disse ord i sitt hjerte, og Jesus gikk frem i visdom og alder, og yndest hos Gud og mennesker. Det er alt hva Bibelen sier om Jesu barndom. Det andre er apokryfe, fantasibøker. Så er det slik at det Nytestamentets 27 skrifter, det ble altså skrevet av 8 menn. 8 menn som skrev det, alle var israelske, men ikke alle var jøder. Så liksom Berntsen sier at alle nytestamentlige skriftene er skrevet av jøder, det er alldeles ikke. Det er alldeles ikke. Jøder, det er de som er av Judas stamme. Paulus var ikke av Judas stamme, han var Benjamins stamme. Og så kan vi ta alle mulige av de, vi kan komme tilbake til den andre. Men disse 8 menn som da skrev i det nytestamentet, disse 7 bøkene, disse 8 som skrev det nytestamentet, du må huske at noen av dem skrev flere. Lukas, han skrev både Lukas evangelium, Johannes og apostlenes gjerninger, og så videre. Men nok om det. Men det er at det er de eneste 8 vi finner av de 66 bøkene, så er de 8 som har skrevet Nytestamentet de eneste kristne menneskene som har skrevet Bibelen. Resten av Bibelen er skrevet av mennesker som ikke er kristne, men som var uttatt av Gud til å skrive, og som Gud ga og inspirerte til å skrive. Men man kan ikke med Bibelen i hand si at de var kristne. Hvis man ikke skal
presse teksten, om ikke presse teksten, så i hvert fall si at Moses levde i den nye pakt, det har jeg vært inn på før, og at David levde i den nye pakt, han gjorde ting som kunne være tillatt hvis du så deg selv som en del av den nye pakten. Moses står der at han så det langt fremme, de så det om de aldri så det langt fremme, det er noe en ting, men om Moses står der at han skuet enden på det som svant. Derfor måtte han legge dekk over sitt åsyn, for han så noe som skapte et lys ingen andre hadde av de som var i det gamle testamentet. Derfor måtte de legge et dekke, et teppe over hodet på han, når han gikk inn blant de andre, fordi at han strålte. Han så enden på det som svant. Og han sier, når enden, når det som svant var i herlighet, hvor meget mer skal det som da kom å være i herlighet? Hva var det han så? Han så enden på det som svant. Og hva er enden? Det som svant, det var loven. Og hva er enden på loven? Det er så Kristus er lovens ende. Det er rettferdighet for den som tror. Så han så Kristus, han så enden på det som svant. Og derfor så sint han.